God dag, god dag alle sammen. I dag skal vi starte på kapittel 3, så jeg håper at alle har kjøpt del 2 av kompendiet. Og før vi starter så skal vi ha litt rutine i telling. I dag er det 45 studenter som er her. Jeg kunne tenkt meg at det har vært en del mer. Jeg håper at ikke det bare forklaringer på at vi har konteeksamen nå, men det kan være delforklaringer. Så jeg håper egentlig at enda flere enn 45 kommer. 46 kommer det nå. Greit. I dag skal vi begynne på kapittel 3, og jeg skal ha en liten innledning som ikke står i kompendiet. Jeg har lyst til å forbedre innledningen der nå. Jeg snakket litt med Boringen nå. Så det vi skal ta og gjøre, jeg vil da at vi slår opp på den siden her nå, før side, altså etter innholdsfortegnelsen, men før side kapittel 3, for der har vi en blank side. Og der vil jeg at vi skal skrive alle sammen inn det jeg skriver nå. Så starter vi der nå. Det er to hovedmål. Så hvis vi starter aller først med diskre stokastiske fordelinger, og da ser vi her nå, fordelinger. Hva er fordeling for dere? Et annet litt upresist ord for fordeling, sånn som vi har sett på det. Fordeling. Det er det vi kaller vekt. Så skriv det i overskriften der. Vekt. For fordelinga, da mener vi vektinga. Så her skriver vi det her nå. Vekt. Så matematisk så er den diskrete vekta, som vi ser på, kan vi faktisk skrive det her, at det er vekt, altså P av x, store x lik lille x. Det betyr at store x er en stokastisk variabel, og x-en er verdien til en stokastisk variabel. Så da ser vi. Fordelinga er altså den, et uttrykk da for P. Så det å finne diskrete er altså tellbare, stokastiske P-er, er det vi skal se på nå. Så det er forskjellige matematiske modeller for P-er. Og så kommer greia som vi skal ta da på den siden foran, som er blank. Som ser sånn ut, den siden der. Oi, sant. Der kommer den siden. Så da går vi hit nå, på den siden foran der. Altså den som ligger etter her, og denne blanke siden der nå. Det er to hovedmåter å finne vekten P på. To hovedmåter. Dette kan dere skrive av der nå. Hovedmåter. I anførselstegn. Å finne vekten. Det er litt upresist med vekt. Det er fordeling et bedre ord, men la oss bare bruke det nå. P av vekt lik x. På. En. Det ene er ved hjelp av historiske data. Og det er da ofte basert da, eller det er selvfølgelig basert på erfaringene. Og det kommer ofte i form av en tabell. Og det vi ser da, er da, skal jeg vise dere et eksempel på det. Hvis vi ser på øving 2 som vi er ferdig med, det her er historiske data. Her er en tabell. Historien viser det at alle de kampene som Tufte har spilt, så er dette der Tufte da på historiske data. Som, der vi ser at dette er fordelingen. Når vi nå kommer på neste øving, som det er som også Tufte, da gjør vi det annerledes, så sier vi at x-en er da, her nå, er altså såkalt binomisk fordelt. Så det er en annen måte å tilnærme samme problemet på. Så den andre hovedformen er matematisk modell. Matematisk modell. Og da har vi en formel. Og der har vi her en, da, en formel. Formel for P av x lik x.
Slik at I det ene tilfellet så har vi p av x til x, da har vi bare tall, om du vil. Så her har vi bare tall basert på erfaring, tabell med p av x like x. Og Tufte et eksempel på det. Det bare en tabell, og bare basert på erfaring. Så den andre tilnærmelsen matematisk modell. Og da har vi en formel for vekta. Og det det vi skal se på nå, de neste ukene fremover, formler. Og det vi skal se på noe som heter Bernoulli-fordeling. Bernoulli-formelen, om du vil. Vi skal se på noe som heter binomisk fordeling. Vi skal se på noe, så vidt da, noe som heter hypergeometrisk fordeling. Og vi skal se på noe som heter Poisson-fordeling. Og alle disse her, de diskret. Diskret. Det de to hovedmåtene så vi kan finne vekta på. For I det øyeblikket vekta bestemt, så det meste andre også bestemt. Det var oversikten. Da jeg delvis ferdig med innledningen. Da slår alle sammen opp I kompendiet, for det vil jeg at dere skal ha her nå. Så dere slår opp I kompendiet. Nå skal vi faktisk slå opp litt annerledes da. Vi skal slå opp på side. Vi skal slå opp på side 256 faktisk. Og vi skal starte der. Side 256. 256. Så alle slår opp på side 256. Vi skal se nå på det vi kaller en binomisk, en Bernoulli-fordeling. Og det vi også, vi skal bare gå litt tilbake, hva derfor har jeg gått tullet? Gå tilbake og se at noe av det første vi gjorde, det var dette her. Det var med en pasient. Om en pasient blir frisk eller ikke. Så eksperimentet her å observere om en pasient blir frisk eller ikke, etter at den har fått medisin. Altså om medisinen har noe effekt. Så la oss gå hit nå, og da vil jeg altså se på følgende ting. Vi har et eksperiment. Så vi tar overskrift og bare fortsetter å skrive der vi skal her. Og så satt vi overskrift her, Bernoulli-fordeling. Bernoulli-fordeling. Så det jeg starter nå, det jeg starter med den første. Det jeg vil kalle et 2A, om du vil. Så hvis vi kaller den her for 2A, så kaller vi den der for 2B og 2C og 2D og så videre. Så vi har under matematisk formel her, og under diskret fordelingen, så har vi fire formler. Bernoulli-fordeling, binomisk fordeling, hypergeometrisk fordeling og Poisson-fordeling. Det de fire formlene vi skal lære I forbindelse med diskret stokastiske fordelinger, altså vektinger som formler for P-en. Så da har vi et eksperiment. Og hvis vi ser tilbake da, på det eksempelet, på kapittel 1, om det var der det var den dialogen med sykepleieren, sånn som vi så helt I starten, så da observasjonen, den om pasienten blir frisk eller ikke. Eksperiment, observerer om pasienten blir frisk, eller ikke av medisin. Det eksperimentet. Og så lager vi oss et utfallsrom, og så gjør vi det veldig enkelt. Vi hadde noen kriterier, hadde vi nemlig at hvis du så og så mange ble frisk, så definerte vi dem som, ok, da fungerte det. Og hvis så mange ikke ble frisk, så
sier vi per definisjon at det fungerer ikke. Slik at vi så, det liksom bare to utfall, selv om selvfølgelig det litt glidende overgang her, så forenklet vi litt verden, og hadde noen kriterier, da vil jeg si at du enten blir frisk, eller så blir det ikke. Selv om, som sagt, det litt glidende overgang her, så var det det vi snakket om. Så da må vi snakke om et utfallsrom. Utfallsrom. Og da snakker vi om omega. Og da er det her 0 og 1. Der vi har hvor. Og så sier vi bare at vi tilordner tallet 1 dersom en tilfeldig valgt pasient blir frisk. Dersom tilfeldig pasient blir frisk. Og 0 da er selvfølgelig det samme, ikke frisk. Og da definerer vi oss her nå, da tar vi definisjon, altså. Da definerer vi oss en stokastisk variabel som har en såkalt Bernoulli-fordeling. Da tar vi en Bernoulli-variabel. X er Bernoulli-stokkvar når. Når vi har X her nå med en såkalt delt forskrift, 1 her nå, hvis du er frisk. Vi skal så definere litt mer generelt da. P er lik assosiert da med sannsynlighet. P er lik suksessannsynlighet. Og nulleren, den er assosiert ved 1 minus P, for det er fiasko. Sannsynlighet. Så da har vi definert oss en stokastisk variabel, som er Bernoulli-fordelt. Nå er vi nesten ferdig, så det er ikke mye mer jeg skal skrive før jeg går direkte over på kompendiet og følger det slavisk. Nå vil jeg kladde litt her på siden. Det var litt dumt da, at jeg ikke har mer plass. Men en stokastisk variabel, hva er den utstyrt med? Er dere som husker det? Hva er en stokastisk variabel utstyrt med? Verdi og vekt. Bra. Så x utstyrt med, styrt med 1 verdi og 2 vekt. Og med vekt så mener vi matematisk den karen der, p. P av x lik x. Altså, en stokastisk variabel x er utstyrt med verdi og vekt. Og det er jo nettopp det som er saken her. X, som er en stokastisk variabel, såkalt Bernoulli-stokastisk variabel, den har en verdi, eller den har to verdier, og den verdien er 0 og 1, fordi at utfallsrommet er 0 og 1. Og så ser vi da at den har, til den verdien, så er det alltid en tilhørende vekt, og vekta der, kaller vi bare lille p. Det kan være sannsynligheten for å trekke et lodd, eller hva det skulle være. Det kan være sannsynlighet for at pasienten blir frisk. Så la oss håpe at det er 99% sannsynlighet for at pasienten blir frisk, gitt at den får medisinen, og 1% sannsynlighet for at den ikke blir frisk, for eksempel. Så da er suksessannsynligheten 0,99, og fiaskosannsynligheten er 1%. Eksempel da. Så, sannsynlighetsfordeling. Så skriver vi det her, siste definisjon. Skriver den her i stedet for. Bernoulli-fordeling. Da skriver vi den her bare bar, med en parameter p sånn som dette. Og da ser vi det at vekten, altså sannsynlighetsfordeling, nå må jeg skrive litt mer
skikkelig. Sannsynlighetsfordeling. For. Og så skriver vi at når x-en er, så skriver vi sånn, en bølge, det betyr at den vekta som den stokastiske variabelen der er utstyrt med. Den vekta som den stokastiske variabelen der er utstyrt med. Kaller vi bær, og den har en parameter, nemlig p, og den er p av x lik 0. Hva er det? Hva slags vekt er nullverdien utstyrt med? Hva er vekta? 1 minus p. Og hva er x-en lik 1? Hva slags vekt er denne utstyrt med? Lille p. Da er vi ferdig. Skal vi ta en liten test? Helt til slutt. Det siste vi skal skrive kommer her nå. Jeg håper dere får plass her nå. Det siste vi skal skrive. Er Bernoulli-fordelingen en gyldig fordeling, ja eller nei? Gyldig? Gyldig? P av x lik x? Ja, hvis den er det, så må vi summere over alle mulige x-er. Da må vi summere sånn som det her. Summe over i, p av x lik x i, og så må vi summe over alle i-ene. Hva slags indekser er det vi har her? 0 og 1. Det er helt rett. Så hvis vi tar den da, lik fra 0 til 1, så er det samme som p av x lik 0 pluss p av x lik 1. Hva er sannsynligheten for x lik 0? Ja. 1 minus p. P av x lik 1 lik p. Vi trenger bare litt plass. Det er 1 minus p. Nå setter jeg bare en parentes her selv om jeg ikke trenger det. Pluss. Hva er sannsynligheten for p av x lik 1? P. P minus p, og vi står igjen med 1. OK. Det vil si, betyr det tegnet her, OK. Da er vi ferdig. Da vil jeg gå igjen dette her en gang til. Så skriv gjerne ferdig, og når dere har gjort det, så går vi gjennom sammen. Den diskrete, altså tellbare fordelingen, p av x, det er det vi skal snakke om nå. Og det er to hovedmåter å få det på. Det ene hovedmåten er rett og slett historiske data, som er bare tall i en tabell. Og tall i en tabell, det har vi et eksempel på fra øving 2. Dette er bare tall i en tabell basert på historiske data. Det er en måte å få det på. Så er det matematiske formler. Så hvis du har her, så har du en annen måte å finne vekta på. En helt annen måte. Det er matematiske modeller, og da snakker vi om formler. Da har vi en formel for vekta. Da har vi en matematisk formel som gjelder altså for en hvilken som helst x. Og her ser vi det, at her har vi da formlene, i dette tilfellet, dette her. Så her har vi en formel. Og det her kan p-en være hva som helst. Det behøver ikke være 99%. Og da ser vi det at, ok, da starter vi med det vi kaller 2a her. Og så har vi nok sett 2b, og 2c og 2d. Så vi har mange forskjellige formler. Så starter vi med den første. Da gjør vi et eksperiment. Det er alltid sånn at vi gjør et eksperiment. Vi observerer om pasienten blir frisk eller ikke frisk av medisinen som pasienten har fått.
Utfallsrom, altså vi hadde noen kriterier av hva vi mente med frisk. Det legene som bestemmer hva som kriterier for frisk og hva som ikke frisk, slik at vi får en veldig sånn ja-nei-situasjon. Selv om det kan være glidende overganger i praksis, så det sånn at man definerte som frisk og ikke frisk i henhold til noen kriterier. Da har vi et utfallsrom som består av to utfall. Og det 0 og 1. Der vi definerte sånn at vi har en ener som tilsvarer at pasienten blir frisk, og nulleren at du ikke blir frisk. Da definerer vi en stokastisk variabel. Og en stokastisk variabel utstyrt med verdi og vekt. Da må vi definere det. Verdi og vekt. Okay? Da ser vi at x-en den har såkalt delt forskriv her, for det såpass enkelt med bare to utfall. For det en veldig enkel situasjon. Et utfallrom kan jo være kjempestort generelt, men her det bare to utfall. Skal vi gjøre det litt mer komplisert etterpå, men vi starter bare med to, og da kan vi ha såkalt delt forskrift, der eneren suksessannsynlighet at pasienten blir frisk. For eksempel 97%, 98%. Mens null jo fiaskosannsynligheten, som da blir, hvis det blir 98, da, så det 2% sannsynlighet for at pasienten ikke blir frisk. Så det verdi tilhørende vekt. For enhver verdi i en stokastisk variabel, så det en tilhørende sannsynlighet. For enhver verdi av en stokastisk variabel, så det en tilhørende sannsynlighet. Til verdien 0, så verdien 0 utstyrt med sannsynligheten 1 minus p. Så den stokastiske variabelen x sin verdi 1 utstyrt med sannsynligheten p. Så p-en utstyret som eneren utstyrt med, og 1 minus p utstyret som nulleren utstyrt med. For en slik stokastisk variabel bruker vi å skrive at x-en ber for Bernoulli, og så en parentes p her nå, for det parameteren på en måte, suksessannsynligheten. Og da sier vi det at den vekta som verdien 0 er assosiert ved, 1 minus p. Den vekta som verdien 1 utstyrt med, lille p. Så gjør vi til slutt en liten test. Ja, dette en gyldig sannsynlighetsfordeling? Ja, men da må vi summere over hele utfallsrommet. Og det kan være generelt være kjempestort, men her det heldigvis bare to, så da det veldig overkommelig. Da må vi summere over 0. Og 1, altså p-en som vi summerer. Og p-en og p-en til 0 1 minus p, og p-en til x lik 1 p. Og da ser vi at p-en stryker, så vi står igjen med 1. Så per konstruksjon så Bernoulli-fordelingen slik at den er gyldig. Per konstruksjon.